Ine, kampen. Kampen ligger bra. Ser ut som vi har en god sjanse til å få et mål her nå. Hva sier du? Hva jeg sier? Jeg kan ikke se så mye på det. Jeg tror det blir fein. Kanskje. Så hvordan ligger det an? Det er en trukk, altså. Det ene har gått høyt ut, andre ligger lavt. Og så begge folk spiller. Det er ingen som spiller bedre enn den andre. Helt opp på kamp. Ja, 50-50 også. 50-50. Slå begge veier. Ja. Det er det som er gøy. Nei, jeg har vondt i foten. Jeg tror heller at den Ja. Ja, det er det viktigste. Hva sa du der nå? Vær positiv mot hverandre. Hva sa du? Det viktigste? Nei. Ja, alle må være glade. Viktigst at den koser oss. Du spiller seg inn til målet, det går ikke. Det er bare å prøve å skyte. Tårskudd og alt mulig. Det hopper og spretter. Ja, det er vanskelig. Men da er det kjempeskudd. Vi kommer til å gå for straffekonk, og vi gleder oss til å dytte det ut i bassenget. Bare vent hvem som kommer til å summe der ute. Det er ikke oss. I'll tell you! I'll tell you! Klar igjen, andre omgang. Alt kan skje. Denne kampen er veldig åpen ennå. Alt kan skje, og vi kommer til å gi alt. Til å kjøre hjem på flyet. Kose oss over en god seier. Bare vent og se når vi kommer til bassenget. På et bedre lag, og vi tar vår straff. Straffen kan vi fortjent. Sånt er livet, sånt må vi bare tåle. Vær så god! Vent på Tony. Vi begynner her. Ja, ja. Det er så fortjent, og det er bittert, men sånn ble det. Jeg var så sikker på om vi skulle ta det. Så skårer jeg da når det er 1 minutt igjen, det er bittert, altså. Men, sånn er livet. Oppturer og nedturer. Bare ta det.